Velkommen til Melodypod, en podcast av Melodypipe. Episoden filmes og kan ses på melodypipe.com. Lyden spilt inn med utstyr fra 4Sound. Du mange sier, men hvorfor skriver du ikke sånn modsanger eller sanger som ble så kjempepopulære liksom? Men en gang jeg kommer inn I noe, tenker jeg, dette har jeg nå vært, det har jeg vært før. Så blir det totalt uinteressant for meg. Derfor jeg ikke noen sånn hitmaker liksom. Jeg kan ikke leve med å drive lages musikk for at det skal bli en hit eller... Så det interesserer meg ikke. Det på en måte mystikken og magien I øyeblikket som fascinerer meg på en måte. Hallo, hallo. Velkommen tilbake igjen til Melodypod. Veldig kjekt å se dere igjen, eventuelt å høre dere igjen. I ukens episode av Melodypod så hadde vi storfint besøk her I studio. En av norsk pophistories største aktører. Mange kaller han popkongen. En fantastisk solokarriere, også vokalist I henholdsvis Mods og The September When, nemlig Morten Abel. Vi kjører show. Kos dere. Morten Abel, også kjent som popkongen. Velkommen til studio. Takk. Altså, du har jo så mye jern I ilden for tiden at det helt vilt. Dette her et ketchup-effekt av korona, eller det alltid sånn? Ja, akkurat nå så det inne I en periode som veldig hektisk, fordi det kom et nytt album, og vi har en del sånne konserter som blitt flyttet på grunn av koronaen, ja. Men hvordan har kreativiteten vært I korona? Har du sittet og sett på Netflix, eller har du greid å være produktiv? Sånn, I forhold til det som jeg driver med, bortsett fra akkurat konserter, da, så har det vært et ganske hektisk år og et veldig kreativt år. Men du har jo sikkert blitt gal av å sitte inne du også, som de fleste andre. Eller har det vært som et vanlig artistliv? Mer eller mindre, bortsett fra omstendighetene, man kjenner jo de veldig på kroppen da, så det veldig mange kolleger sånn, som har hatt lite å gjøre, og sant, har et band og crew og veldig mange på en måte rundt meg I systemet som ikke har de mulighetene som jeg har til å drive på med ting. Jeg tenkte vi skulle gå tilbake igjen til litt begynnelsen. Jeg var ikke klar over at du var født I Bodø. Har du en nær relasjon til Nord-Norge, eller det liksom et totalt tilbakelagt kapittel I ditt liv? Nei, jeg har relasjon, altså jeg kjenner det på kroppen når jeg kommer opp dit, at dette noe som jeg føler en tilhørighet til. Naturen og lyset og stemningen på en måte. Og nå besøker jo Nord-Norge ganske ofte, og min mor bor der og prøver å besøke hun når jeg ikke på turné og sånn, men ellers så opplever jeg Nord-Norge ganske ofte, og da kjenner jeg at dette noe som jeg har opplevd før på en måte. Men du flyttet da til Stavanger da du var 15. Mm. Hadde du da fullstendig bodødialekt? Ja. Og så begynte du I band når du var 17, hadde du da brukt 2 år på å vaske vekk? Det ganske markante dialekter begge to. Ja, altså, jeg brukte bare en sommer på å... pønske ut hvordan jeg skulle det var jo altså, en veldig genanse da, jeg synes det var ubehagelig å snakke et språk som folk ikke forstod eller ikke ville forstå eller, jeg tenkte ikke noe over det heller jeg en musikalsk person og har veldig lett å ta til meg språk så det skjedde naturlig og I den alderen så man jo litt vil man helst være en del av gjengen på en måte og det gikk veldig sømløst egentlig så når jeg begynte I det som skulle bli til Mods da, så snakket jeg språket. Ja, det en fordel. Du prøvde deg jo på å synge på ditt originale morsmål på forrige soloplate. Ja. Det noe folk har mast på, eller det noe som du bare har lyst til å prøve noe nytt? Nei, det jo, den låten ble liksom til mens jeg gikk I skogene der oppe på en måte, og jeg har jo dialekten inne. Når jeg snakker med min mor, snakker jeg egentlig ganske nordlands dialekt. Og når jeg gikk der og liksom nynnet på denne her melodilinja og den tekstlinja, så var det liksom... På nordnorsk. Men jeg kjenner jo at det var litt fremmed. Okay. Men allikevel så var det en fin øvelse. Har du vurdert å gi ut en helt nordnorsk plate? Nei. I den perioden jeg skrev den låten så var jeg veldig mye der. Jeg hadde hytte der og jeg skrev mye musikk der oppe. Da du kom til Stavanger da, så var det jo Mods, eller Katrax, som det heter. Var det et navn du hadde problem med? Katrix. Katrix, ok. Ja, jeg hadde store problemer med det navnet. Jeg synes det har sett ut som et navn på en såp. Jeg vet ikke hva jeg synes. Men allikevel, folket var bra, og bandet var bra, liksom. Men det var jo noe sånn danseband-aktig. Over navnet. Over navnet, som jeg ikke helt kunne på en måte
slå meg til ro med det. Så jeg, da jeg begynte å liksom, få litt selvtillit, så, så sa jeg, vi er nødt til å gjøre noe med det der. Ble det møtt med motstand, eller var det sånn? Ja, fair. Ja, nei, jeg tror det var, altså de var jo ganske etablert allerede som et slags underholdningscoverband. Ok. Og spilte i helgene på liksom danser rundt omkring på øynene og sånn, og jeg tror responsen var, ok, du får komme opp med et bedre navn da, så skal vi heller tenke på det, jeg tror det var noe sånt. Spilte de samme type musikk før du kom inn som etterpå, eller endret dere litt stil? Når jeg begynte så spilte de coverlåter, blant annet Manfred Mann, husker jeg, og Mother's Finest, og ikke sånne, sånne toppslagere liksom, men jeg skrev sånn bra, bra musikk, ganske god smak, husker jeg, jeg synes. Og jeg var veldig opptatt av The Rolling Stones på den tiden. Jeg var liksom 15 år, 16 år, og drog på en måte med meg det inn i, så vi begynte å spille coverlåter av Rolling Stones, og så begynte jeg å skrive musikk selv. Skrev du på engelsk først, eller skrev du på norsk, siden dere er mods primært kjent for å synge norsk? Jeg skrev på norsk. Og det var jo, vi var jo veldig inspirert av det som skjedde på den tiden, som var Stavanger-samlet, og altså, det var sånn en rockebølge fra Stavanger på den tiden, så vi var veldig inspirert av og ble en del av det. Så det var naturlig å skrive på norske. Var det åpne dørene når dere som kids ville være med i rockegjengen, eller var det litt sånn dere må bevise dere selv før dere får lov å være med blant de kule? Ja, vi ble jo sett på som en gjeng med langhåret punks, gyplinger. Jeg kan ikke huske at jeg synes at noen av de der som var generasjonen over oss var noe spesielt greie med oss. Er det noe du har tatt opp med noen senere? Eller? Nei, jeg har bare vært grei tilbake. Dere har jo spesielt en sang som de fleste synger på de fleste narspill. Er det noe dere er lei av, eller er det noe dere ser på som en ære? Nå ser jeg på det som en, ikke en ære, så jeg skjønner i hvert fall fenomenet på en måte, og har liksom akseptert at sånn er det. Dette er veldig lenge siden, og jeg husker at når vi ga ut albumet, og vi ga ut den låten, så et års tid etter det kom ut, da var vi langt av gårde et annet sted. Sant? Vi var inspirert av helt andre ting, og vi spilte ikke den låten engang. Altså, vi spilte den noen ganger i reggae-form, og tullet med den, liksom. Og, så jeg tror vi hadde det veldig travlt med å komme oss ut av det som vi var når vi spilte det inn. Jeg vet ikke hvorfor, egentlig, for det var litt synd, for at vi hadde det så jævlig travlt, at vi mistet på en måte en retning, liksom. Altså, vi på en eller annen grunn så tok vi oss ikke selv på alvor, altså. Sånn, hvis du ser tilbake i dag, så tenkte jeg, hvorfor ble ikke det band stående og utviklet seg, og det var ingenting galt med musikerne eller med noen ting, og vi hadde en suksess med, men jeg tror vi var så forvirret, og vi skulle liksom ha dette som et levebrød, og det var ganske utenkelig, egentlig, selv om vi hadde ganske stor suksess. Og du har jo hatt flere band. Altså, du har jo både September One og Pelts, og fullt mulig, du har flere band vi ikke har hørt om en gang. Føler du at det har liksom vært kanaler til å få ut forskjellige deler av deg selv? Ja, det er veldig mye, altså, i all beskjedenhet, min visjon der handler om, ikke sant? Og derfor ble det vanskelig å drive September One videre, fordi at jeg klarte å ta det til et visst punkt, på en måte. Jeg følte kanskje at det siste albumet var absolutt det beste, Høgermager-albumet med September 1. Mm. Men igjen så oppløste jeg bandet uten å skjønne helt hvorfor i dag. Jeg kunne jo bare latt humpa gå, liksom. Men jeg tenkte at hvis jeg skal gjøre noe, så må jeg gjøre det 100%. Og derfor valgte jeg da en slags solo-utvei. Altså, det er kranglete å spille i band, men når vi lykkes, så var det helt fantastisk. Ja. Jeg må bare fortelle en liten historie, det er fullt mulig du har hørt den mange ganger før, men jeg da representerer en generasjon som i 1994, da var jeg 10 år gammel, og den tiden spillelister, det var da Absolute Music, og på Absolute Music var She Cries Like a Baby. Og det var min introduksjon til både September 1 og Morten Abel og alt mulig sånt. Okay. Husker dere det som en stor greie, eller er det bare for meg det var en gigantisk greie? Nei, for oss også var det en stor greie, for det var første albumet, fikk vi ikke til. Vi trodde England hadde nettopp signet med Warner Music og kjørte rundt i limousiner, og alt var bare helt sånn uvirkelig. Og vi skulle spille inn første albumet i noe som heter Marcus Studios, en sånn gigantisk studiekompleks da. Med en produsent som vi ikke kjente. Og så ble det bare ikke, det var ikke noe kjemi, og det ble bytting av folk, og det var
Og så kom andre albumet, og det var Bullet Me, og det var på en måte et helt støpt godt album, og da følte vi at ok, dette den retningen som vi vil gå da. Vi hadde kommersiell suksess, men vi følte også at vi hadde på en måte et veldig godt musikalsk uttrykk. Mm. Tredje albumet, folk begynte å, egoene begynte å vokse, ikke sant? Og alle skulle på en måte være med og skrive låter, og det har jeg opplevd med Mods også. Og begynte å dra I forskjellige retninger, og det resulterte I en, et album som hadde mange høydepunkter, og en kjempesvær hit, men som var, som kunne vært bedre. Så kom Hagemøke-albumet I 1994, og da var jeg veldig frustrert og tenkte at dette albumet skal lyde sånn som jeg vil at det skal lyde. Så da tok jeg veldig styringen og hadde en produsent med som var veldig enig. Så det albumet fikk vi til 100%. Utrolig stolt av det albumet. Det kanskje noe av det beste jeg har gjort. Så det grunnen I historien om det septemberen frem til... Ja, og på det albumet var da Cry Like a Baby. Og vi merkte jo det når plateselskapet ble sånn kjempe... fornøyd med den ene låten, så her måtte vi passe oss litt. Men I hvert fall, den, etter den så ble vi på en måte mainstream. Og Hvilket forhold har dere til den låten I dag da? Det sånn at dere har hørt den så mye at det blir helt gal av den, eller det et stort du vet, av den? Jeg har ikke hørt den så mye, for at vi opplever bare musikken sånn, når vi spiller den live, og da har du muligheten til å se på en måte, gjøre den sånn at den passer inn I tiden, og ikke sant? Men jeg regner jo med decibelnivået I publikum stiger ganske betraktelig når den introen kommer. Liksom. Altså, det må jo... Ja, det er en hit. Det veldig mange som har hatt forhold til den. Jeg husker den har preget min barndom. Ja. Det var... Fremdeles, den dag I dag, synes jeg en av de aller beste norske poplåtene. Ja, takk, så hyggelig. Du har jobbet med en god del kjente produsenter, sånn, som har jobbet med gigantartister. Når du I studio med sånne folk som virkelig vet hva de driver med, blir man nervøs da? Eller det sånn at når du allerede I studio med dem, så bare gjør man sin egen greie, og så finner man en vibe? Ja, det handler jo om kjemi. Ikke? Vi har jo jobbet med folk som kjempe, på en måte kjente, og går for å være utrolig dyktige, men det ikke alltid de passer til det som du gjør. Og her det snakk om, ikke? Når du går I studio, så har du en idé om hvordan dette skal bli, og så har kanskje produsenten en litt annen idé. Og da ender du opp med noe midt I mellom, som kanskje ikke så klart og tydelig som det skulle vært. Og de beste produsentene jo de som lar artisten få det sånn som artisten vil. Ja. Og da blir det som regel best, så klart. Så har du tatt lærdom fra de beste du har jobbet med til I den grad du jobber som produsent nå? Altså når du jobber med disse unge lokale, greier du å høre på de? Eller du litt sånn, jeg vet mer enn deg, så bare... ja, litt begge deler. Det vel kanskje sånn at hvis du lokal artist og Morten Abel sier gjør det sånn, så hører du kanskje på han. Ja da, men igjen så gjelder det å finne, du får en følelse av hvordan på en måte artisten vil uttrykke seg, ikke sant? Og så kommer du med noen forslag, så merker du fort at kanskje ikke akkurat sånn de hadde tenkt seg det. Og så ber du, ok, la oss prøve det, og så prøver du det, og så var det kanskje artisten som hadde et bedre forslag da. Så det ja, kjemi, folk imellom. Nå når verden blitt veldig digital, bruker du mye tid på å høre på ny musikk eller finne inspirasjon for deg selv? Altså det mer enn tidligere? Jeg bruker mye tid på å lete opp ny musikk, for at det man blir jo på en måte kresen for veldig mye av det som skjer I rock, indie-verden, som det som på en måte interesserer meg mest. Da. Det på en måte ting som har blitt inspirert av ting som jeg har opplevd originalen av, hvis du skjønner. Ja. Så det en liten jobb også, å finne disse bandene som jeg kan høre på, da, eller disse artistene som kan gi meg noe. Men de finnes der. De finnes bare ikke på hitlistene, men det er masse bra musikk der ute. Som, Føler du at du eller dine band har falt I fælene og lignende for mye på inspirasjonskildene? Nei, det tror jeg ikke altså. Det vanskelig for meg å se det, men jeg tror ikke det at vi har men det klart alt det som jeg har hørt på opp igjennom hele oppveksten har jo betydd veldig mye. Vokste du opp I et musikalsk hjem? Altså spilte dine foreldre og sånn mye musikk? Eller Nei. Måtte du finne alt på egen hånd? Ja, jeg måtte finne alt på egen hånd. Jeg måtte mase på far min uendelig lenge før jeg fikk en gitar. Ok. Og var det sånn, kan du slutte å spille, Morten, dette et slit å høre på? Eller var det, ble det dyrket Nei. Når du først satt I gang?
jeg satt liksom ikke og spilte gitar for familien, men jeg, det gjorde jeg stort sett på rommet mitt, så jeg gjorde aldri noe som plaget til noen. Men jeg har alltid fått ja, sånn bra backing hjemmefra. Okay. Jeg tror de har sett at dette, opplevd at dette noe som jeg vil gjøre. Da du da startet i band som 17-åring, var det litt sånn, var det dette tullet? Og så hadde de troen på at det skulle bli en karriere? Det var det ingen som hadde. Det var ikke... Den på en måte jobben fantes ikke. Ok. Selv om det var jo store artister på den tiden, ikke jeg? Og Alexandersen, altså det var jo noen, Jahn Teigen, og det var jo noen store artister som opererte. Men det var ganske fjernt. Altså liksom å tenke at det var... Så alle var jo litt sånn nervøs, og tidskommende begynner å... Studere eller få seg jobb, eller så kom, måtte jo folk inn i militæret, det var på en måte en slags brudd for veldig mye av det som vi holdt på med. Begynte du noensinne å studere? Nei. Jeg gikk jo kunstskolen i Rogaland nå for, jeg var ferdig for 2 år siden. Ah, ja. Så har jeg fått meg litt utdannelse. Men skole, det veldig interessant, det lå ikke for meg. Jeg har ikke evnet å konsentrere meg, sitte inne på en pult, sånn... Jeg bare satt og drømte og hadde tegnet og drømte om musikk. Og hele videregående, det var bare tull og tøys. Jeg hadde ingenting der å gjøre. Og selv om første år så prøvde jeg da, og fikk gode karakterer. Sånn, og så begynte jeg i mods, og så var det... Jeg skulle bruke de 2 årene til noe annet. Men når du gikk nå på kunstskole nylig, var det sånn primært at du skulle utfordre deg kreativt i besvarelsene, eller var det sånn at du måtte skrive oppgaver og sånn? Altså, hvordan var det tilbake til skolebenken preg? Ikke så mye. Da fikk jeg gjøre noe som jeg var virkelig interessert i. Hadde jeg gjort det på videregående, hadde jeg vært interessert i det som de underviste i, så hadde jeg jo vært en god elev. Men jeg var ikke interessert i sosialøkonomi og markedsføring og matematikk. Og nå er jeg veldig interessert i sosialøkonomi, for eksempel. Faktisk, ikke for å snakke om meg selv, men jeg har akkurat nylig fått vite at jeg skal utredes for det som heter ADD, som er da Attention Deficit Disorder, som betyr at du greier bare å fokusere på det som du er lidenskapelig opptatt av. Ok. Og det forklarer hele livet mitt. For det at jeg har akkurat sånn som deg, på skolen satt jeg bare sånn. Ja. Og så nå plutselig, det kommer ikke til å endre noen ting, men jeg kommer til å kunne klappe meg selv på skulderen og si, vet du hva? Ja. Det forklarer en hel del. Det tror jeg absolutt at jeg har det samme, altså. Ja, men da har vi ADD-kompiser. Ikke sant? Ja, det er det, ja. Det er det jeg har. Ja, for det. Jeg ble fortalt da at det er veldig mange, blant annet foreldre, som tar sine barn til en eller annen utredning, og så finner de ut, åja, dette har jeg, og det har jeg hatt hele mitt liv, og derfor er det så vanskelig å konsentrere seg om noe som folk mener du bør kunne konsentrere deg om. Ikke sant? Så interessant. Ja. Det skal jeg følge opp, lese meg opp på. Kjempebra. Vi går over til låtskriving. Jeg leste et sted at da du var ung, så bare sprutet du ut på arket, og nå bruker du litt mer, nå er det litt mer konsentrasjon. Stemmer det fremdeles, eller kan ideer komme fra hvor som helst? Jeg må jobbe mye hardere for å skrive. Jeg må sette av tid til det. Greier du å tvinge deg selv til å være kreativ? Ja, det greier jeg. Okay. Jeg har jo et atelier, og der jobber jeg jo kreativt hele dagen med malerier. Men når jeg skal skrive musikk, så må jeg sette av tid, og gjerne sammen med andre, så jeg kan liksom fyre meg opp litt og... Skriver du best alene, eller skriver du best sammen med noen? Nå skriver jeg best sammen med noen, egentlig. Pleier du å begynne med melodien, eller begynne med teksten? Som regel begynner med melodien. Så begynner med akkorder som du prøver å jobbe frem en kort sekvens som du ikke har vært borte i før, på en måte. Mm. Og det synes jeg har fått veldig godt til med det nye albumet. Det er låter der som har sånne kortstrukturer der, som er helt nye for meg. Mm. Og det er mange som sier, men hvorfor skriver du ikke sånn modsanger eller sånne sanger som ble så kjempepopulære liksom? Det gjør noe som jeg selv synes er spennende, men en gang jeg kommer inn i noe, tenker jeg, dette har jeg da vært, her har jeg vært før. Ja. Så blir det totalt uinteressant for meg. Derfor er jeg ikke noen sånn hitmaker liksom. Jeg kan ikke leve med å drive og lage musikk for at det skal bli en hit eller, altså det interesserer meg ikke. Det er på en måte mystikken og magien i øyeblikket som fascinerer meg på en måte. Er det nesten sånn at du blir skuffet når det blir en hit? Nei, på den andre siden så vil jeg jo bli spillet på radioen, ikke sant? Det man, altså, til meg du blir spillet på radioen, til meg billetter selger du, altså, ikke sant? Og til meg trykker det på konserten og sånn. Så jeg vil på en måte være en kommersiell artist. Ja.
Men ikke på bekostning av, av noe. Jeg leste et annet sted at, at du sa du har et, ikke et krevende publikum, men et publikum som forventer at det skal komme litt sånn sjokkfaktor, litt, at det skal komme noe, noe nytt og noe kreativt. Er det sånn at du sitter og måler det du gjør på, er dette sjokkerende nok, eller nytenkende nok, eller nyskapende nok? Nei. Nei, det altså... Jeg har ikke noe sånn plan med det som jeg gjør. Jeg har ikke noe... Jeg skriver kun på instinkt på en måte. Og så skriver jeg, så har jeg 12-14 låter, og så tar vi det i studio, og så sitter vi igjen med 8-10 av de, 10 av de kanskje. Og så sier jeg, dette er albumet. Det er sant? Ok, hva skal albumet hette? Og så begynner jeg å finne ut hva, hva egentlig dette handler om, og hvor jeg i livet mitt liksom, og er dette en del av andre album på en måte? Ja, det er en del av de på, veldig... en tråd mellom de tre siste albumene så, så det blir en slags trilogi og hvorfor liker jeg å kalle det en trilogi? Det fordi at når jeg ferdig med den trilogien så kan jeg begynne på noe nytt på en måte så det et prosjekt som jeg synes fantastisk å jobbe med, men som jeg også ser frem til å bli ferdig med, sånn at det kan fristille meg. Men når skjønte du at det var en trilogi? Skjønte du det med en gang? Eller var det sånn, her Nei, har vi begynt, og så må vi fortsette på noe. Ja, akkurat som det var en periode i livet som begynte i innspillingen av det fullt alvoralbumet, og som på en måte litt sånn ferdig med nå. Nå er det jo et år siden jeg lagte den siste låten til dette albumet, så, så det virker veldig lenge siden, og nå kommer albumet ut, ikke sant? Så alt, ting tar jo veldig lang tid. Så nå er jeg allerede på et annet sted i livet, da, og jobber med et nytt album som igjen skal høres helt annerledes ut. Det kan være sånn konspiratorisk nå, men nå når jeg så på trilogien sammen, så så jeg at coveret på det ene var hvitt, og coveret på det andre var blått, og elementet av det første var rødt. Mm. Var det en parallell til filmene Rød, Hvitt og Blå? Eller er det helt tilfeldig? Ikke en parallell til de filmene, men veldig bra filmer du nevnte. Det er en film, sant? Det er han, jeg bare husker musikken, jeg. Ja, nei, det er tre forskjellige filmer. Det er tre forskjellige filmer, ja, stemmer. Krzysztof Kieslowski, polsk, nettopp, høres det veldig nørdete ut her, men, ja, men de var jo store på 90-tallet. Ja, jeg husker veldig godt det. Og jeg husker musikken var fantastisk. Og det går det kinesiske musikken? Kan stemme. Ja. Vi har begge ADD, så hvem vet. Ja, men i hvert fall en komponist som jeg er veldig opptatt av. Ja. Som er en inspirasjon til noe som jeg holder på å skrive nå, som skal fremfor oss i 2025. Oi. Som heter Spør skogen. Ok. Som er en slags... som jeg skal bruke symfoniorkester, blant annet. Ah. Så det er en slags... det er jo Stavanger jubileum. Men jeg har ikke funnet... hvordan, hva knag jeg skal på en måte henge det i for at det skal passe inn i et slags jubileum. Kanskje jeg bare ikke bryr meg om det. Men i hvert fall sånn jobber jeg. Jeg begynner og så finner det seg en vei da etter hvert. Ja. Er det et Ja, de filmene ja, og musikken, ja. Men det har ikke, nei, det har ikke noe med det. Men det var viktig for meg at de hadde forskjellige farger. Så den blå, og den, eller den gule, og den blå, og den hvite. Jeg vedkjenner at du bare hadde røde støvler på den ene, men jeg tenkte, jeg skal strekke den teorien til å stemme. Så det, men ja, nei, det var veldig spennende. Og det var jo 2015 du ga ut ditt første soloalbum på norsk. Mm. Var det deilig å komme tilbake igjen? Eller var det bare sånn naturlig? Altså, hva synger du mest naturlig på? Er det norsk eller engelsk? Jeg liker det engelske språket, for det er, for som en som ikke er engelsk, så er det bredere pensel på en måte. Større ordforråd og mer... Ja, det er ikke om det... Det er liksom mer sånn filmatisk på en måte, mer poetisk kanskje. Jeg vet ikke. Det er i hvert fall sånn som jeg opplever det. Men du har jo garantert utenlandske fans. Har du fått noe feedback på at vi hører på det selv om du synger på norsk, men vi skjønner ingenting? Mm. Er det positivt eller negativt? Nei, det er positivt. Altså, de får jo med seg stemningen. Og, ja. Og jeg liker det å få sånne meldinger fra utlandet. Jeg synes det er kjekt. Har du noensinne vurdert å sånn, lære deg et nytt språk og synge på enda et språk? Nei. Ok. Har du noe sted eller plass i livet hvor du får mest inspirasjon? Altså sånn, er det et sted, enten om det er i dusjen eller på Bahamas, eller hvor noen det er det noe sted du føler liksom er ditt sted? Melody Pipe er nettverksplattformen for musikkbransjen. Her kan du finne talenter, scener og musikkaktører, inngå gode samarbeid og booke konserter på en enkel, oversiktlig og trygg måte gjennom en åpen og sosial plattform. Lag en profil, vis hva du har å tilby og utvid nettverket ditt. Vi ses på melodypipe.com. Um,
Altså et vindu med utsikt og et langt strekk med alenetid. Et godt utgangspunkt. Jeg tror det kan være hotellrom, det kan være hytte du har lånt, eller det viktigste at du har god tid, at du ikke har noe annet for deg. Og det som problemet med, eller problemet, det som fakta med det at du vokser opp og blir voksen og sånn, det jo det at man baser seg opp I veldig mye ting, ikke familie og hund og sant, hytteturer og seiling og vennemiddager, alt sånne ting som tar enormt med tid. Men når du ute på din egen seilbåt, kan du skrive der? Eller blir det for mye ting å passe på? Ja, det er derfor, det jeg liker med seiling, at det veldig fysisk og alt oppslukkende, så da har jeg ikke tid til. Okay. Jeg har erfart at hvis det på båttur med folk som seiler, så blir den som liksom har ansvar for båten blir veldig streng. Du veldig streng på båten hvis du har med deg noen? Ja. Og alle kommandoer blir jo liksom ropt ut, og det høres veldig strengt ut. Okay. Så det sånn du må unnskylde etterpå, sånn, jeg mente bare at du skulle trekke I den snoren. Eller repe, jeg vet ikke hva det heter en gang. Men, jeg vet ikke snoren. Jo, hvis du skal heise flagget, så det kanskje snor. Ja. Har du noensinne hatt noe som ligner på sceneskrekk? Altså har du noensinne fryktet scenen? Ja, det har jeg enda. Jeg vil si at jeg har sceneskrekk, ja. Okay. På en side, og på den andre side, så har jeg en eller annen merkelig form, behov for å på en måte vise meg frem, eller få bekreftet et eller annet. Oppmerksomhet. Har du hatt noen ritualer før du går på scenen? Et eller annet sånn overtroisk... Nei. Men forsvinner da skrekken når du kommer ut på scenen? Eller du sånn I begynnelsen sånn, hvorfor noen her? Altså, det veldig vanskelig for at... jeg vet ikke, jeg tror jeg litt sånn nervøs type egentlig, som... jeg blir I hvert fall aldri helt sånn vant med å... fortrolig med det, og så stå på en scene... Men det kanskje noe av det som drar meg dit. Det at dette noe som skal, på en måte skal håndtere. Den, og nå I det siste, når jeg har reist rundt med den duoen som jeg har gjort nå, så må jeg liksom kommunisere med publikum på en helt annen måte. Mm. Og det har vært veldig lærerikt da. Og så snakke med de, mener du? Ja, rett og slett begynner å fortelle historier og sånn. Og så ler de plutselig, og tenker jeg, nei, ok, så tar du den historien med deg neste konsert, og så ler de. Så etter 5-6 konserter, så... Glemmer du å synge da, for da du snakker? Nei, men så tenker du, du forteller jo de samme historiene på hver konsert. Så sier han Thomas, ja, men det gjør jo alle. Bjørn Eidsvåg forteller de samme historiene I 10 år. Og så går du ut på scenen neste dag, og så neste kveld, så sier du, ok, nå skal jeg begynne fra scratch igjen. Du jo kjent for, du har masse hatter, og masse liksom, du ser alltid veldig kul ut når du på scenen. Har du noensinne følt at det en slags uniform du kan gjemme deg bak, eller det bare et del av et sånt teatralsk show? For litt begge deler, tror jeg. Litt begge deler. Men også det at det begynner å se nå, liksom, at det begynner liksom å, litt sånn som Kiss, hvis de tar seg masker, så de gjør jo det på et album. Så ingen som kjenner det igjen? Ingen som kjøpte albumet. Så neste album, så var masker på igjen. Ja. Ja, så jeg har litt angst for å på en måte for å bli en sånn figur eller han liksom men det jo ikke å unngå når jeg på scenen så jeg liker det denne delen av dette også, at det en del av uttrykket da. Altså, ja. Hvordan man kler seg sånn, det ikke superviktig for meg men det litt greit det en fin måte å få seg nye klær på Er det sånn at klesleverandører sier sånn kan du gå med dette? Ja. Og det som oftest positivt, eller det sånn, du gal, jeg vil aldri gått med det? Nei, det ikke sånn at de ringer til meg, altså det vi liksom stylister og folk som kjenner og sånn. Og. Okay. Så det ikke noe sånn masete. Og da får du beholde klærne da? Ja. Så du har et kleskap fullt av absurde ting? Jeg gir de veldig fort videre. Ok. Så nei, jeg har ikke sånn en opp til kleskap, det skifter veldig fort. Du har jo prøvd det på vanvittig mange kunstformer, blant annet en roman. Hvordan følte du det var å skrive roman kontratekster? For det jo to verdener. Det var helt fantastisk. Det noe av det mest spennende og givende jeg har gjort. Langt tilbake, når jeg ble fascinert av litteraturen, jeg tror det var Knut Hamsun som på en måte gjorde at jeg begynte å liksom være opptatt av selve språket, selve skriften. Liksom. Før det så leste du litt sånn krimbøker. Men når du begynte å oppdage disse forfatterne som på en måte har det der
nydelig språk og liksom den kvaliteten som og mange lag da. Så var det bare et tidspunkt, kan jeg skrive noe liksom sånn. Og så leste jeg om forskjellige teknikker, liksom Jack London skriver 500 ord når han står opp, og så okay. går han og drikker han resten av dagen. Det var veldig mange som gjorde det da. Prøvde du ut de forskjellige metodene, eller? Det synes jeg som en bra jobb, tenkte jeg da. Så jeg tenkte at, ok, jeg skal prøve på dette. Skal jeg skrive 1000 ord før jeg gjør noen ting som helst? Og så skal jeg gå opp og begynne på dagen. Og så gjorde jeg det. Okay. Og så datte litt ut, men så gjorde jeg det i noen måneder. Så datte litt ut, så hekte meg på igjen. Til slutt så hadde jeg altså, 2 bøker. Okay. For det var så mye, ikke sant? For du sitter der og så må du bare skrive noe, bare for å komme i gang med det. Så du skriver masse greier, du vet at dette er bare tulletøys kanskje, og så plutselig kommer du inn i noe som er, ok, nå er jeg til sted igjen. Mm. Og så etter en stund så sitter du med en bunke, og så trimmer du det ned da, til en bok, med hjelp av forlaget. Så det var en fantastisk ting å gjøre, og jeg har veldig lyst til å gjøre det igjen, men det er krevende. Ja, for jeg tenker at når du har en tekst, når du skriver en sangtekst, så er jo den veldig komprimert, og vet du liksom akkurat hva du skal gjøre. Men romanverden, den kan jo gå i alle retninger. Ja, ikke sant. Var det overveldende, eller var det bare gøy? Det var bare gøy. Altså, jeg koste meg så med de karakterene og han fyren, og så også det som kunne tillate seg at det var litt sånn far out, at det var litt sånn... For du har jo prøvd det som skuespiller også. Var det noe av skuespilleren i deg som tredde inn i romanskrivingen? Altså sånn, tenkte du, hvis jeg skulle spilt denne rollen, hvor den skulle, bla bla bla? Eller er det jo også en helt annen verden? Ja, det er en annen verden. Jeg trodde egentlig kanskje at det var lettere enn det var. Jeg har veldig respekt for skuespillere, det håndverket, det faget. Mm. Men... Jeg kommer ikke til å følge opp det skuespillergreiene. Men du har gjort en del, både på scenen og på film. Ja da, jeg har gjort mye av det. Er du flink å ta imot regi? Nei, det er det som er. Jeg kan bare spille en person, og det er meg selv. Så er det sånn at først du kommer på setet, så gjør du første take, og så er det kjempebra, for det er bare flowen, alt naturlig, og det er ikke noe sånn... Og så sier du, nei, jeg må gjøre det igjen for at lyset var sånn og sånn. Og så må du gjøre det igjen, så det er litt stivere da. Og så må du gjøre en justering, og så må du gjøre det igjen, og så må du gjøre det igjen, så må du gjøre det igjen, sånn 10 tagninger. Mm. Og da for meg er det på en måte, da er det veldig stivt. Okay. For da er det ikke naturlig lenger for min del. Og det er det som er forskjellen på en skuespiller og en ikke skuespiller, at han kan på en måte, men for meg så må det være ekte og i nuet, hvis det skal funke. Kunne du tenkt deg å prøve å være regissør da? Være han som inspirerer? Ja, Det blir jo lignende å være en produsent i musikkstudio. Ja. Gjør det på den måten. Ja, men da forventer vi en Morten Harald-film innen noen uker med din produktivitet. Ja, vel. I tillegg så har du en vinkolleksjon. Og den mest kjente vinen heter det samme som en single. Frøken Vilikke. Var det et bevisst branding-valg? Det var bare sånn at du fant ut når du begynte på vinen at oi, det var festlig. Ingenting er bevisst for min del. Okay. Og det vingreiene er jo veldig, altså jeg har en nabo som er vinimportør. Okay. Så han ringte på en dag og spurte, var det ikke kult at du hadde din egen vin? Og så sier han, hvis vi drar til Italia så smaker oss frem, liksom. Ok da. Hardt innsalg. Ja. Har du kunstformer som du oppdaget når du tok kunstskolen som du har lyst til å prøve? Altså sånn, har du noe nytt, noe helt nytt du har lyst til å prøve? Nei, for jeg kom så langt med maleriet at eneste er kanskje skulptur, men det var en av de beste tingene med kunstskolen, det var at du fikk et innblikk i kunstverden. Og så er det jo litt av det i det å stå på scenen, og det å designe en scene, et oppsett og sånn, så det er litt som performance i det. Men nei. Vil du kalle deg selv en kunstsamler? Har du masse kunst i ditt eget hjem? Jeg begynte å få så mye kunst nå at jeg må sette noe av det i kjelleren. Og da tenker jeg... Så du trenger større hus, altså, rett og slett. Så jeg begynte å ta det med til studio. Og, ja, jeg liker kunst, altså. Jeg synes det, så det gir utrolig mye å våkne opp på morgenen. Så. Vi nærmer oss slutten, men vi har et sånn lite sånn standardisert spørreskjema som enten kan være veldig avansert eller veldig enkelt. Okay. Alt etter hvordan du gjør det. Ok. Det første spørsmålet, som de aller fleste sliter forbausende mye med å svare på, det er da... Føler du at det finnes en sang, han trenger ikke være av deg, det kan være hvem som helst, som handler om deg, som liksom er din sang?
Jeg burde jo svart ja, og så kom det et godt eksempel, men... Eller har du kanskje en sånn en sang du setter på for å komme i den der stemningen? Nei, for jeg har ikke mer sånn gjenbruk i musikken. Altså, jeg kan på en måte høre en sang som jeg har vokst opp med, og jeg veldig begeistret for mye av det som skjedde på 70-tallet, på midten av 70-tallet. Altså, Bob Dylan strekker frem til og The Rolling Stones, og de første Queen-albumene som er helt magisk, og Bowie og alt det der. Men det er veldig sjeldent at jeg setter på sånn musikk. Altså, jeg liker å høre ny musikk som jeg ikke har hørt før. Okay. Og det trenger ikke være et ny artist, men jeg elsker den opplevelsen av noe nytt, på en måte. Men jeg får ikke det samme kick av musikk som jeg har hørt før. Så du har tålmodigheten til å alltid oppsøke noe nytt? For de fleste vil jo ha slagere, liksom. Ja. Nei, jeg får ikke tenning på ting som jeg har hørt mye før. Interessant. Ja, vet ikke. Spørsmål nummer to. Synger du i dusjen, og er det noe du bare synger i dusjen? Nei, jeg synger ikke høyt i dusjen, men inni hodet så kverner det jo alltid på musikk. Ok. Gjør det ikke det? Jeg har alltid gjort det. Jo da, så går som regel en eller annen melodi. Jeg trenger ikke være mine egne, men hvis jeg i prosessen av å skrive ny musikk, så går de sangene i hodet. Hvilken avdød artist skulle du gjerne brakt tilbake for å få mer musikk ut av vedkommende? John Lennon skulle vi gjerne hatt med oss. For det er jo interessant hvordan 20-30-årene, en artistliv, kanskje 40-årene, og så begynner veldig mange å stivne da, og på en måte ha det litt for komfortabelt. Og, altså, er det noen for... Kanskje John Lennon hadde vært såpass nysgjerrig og så utålmodig og så at han hadde kunne gjort noe interessant, men ja, hva sier han da? Hvilken artist sin klesstil kan du innrømme å ha blitt inspirert av opp gjennom livet? Jeg kledde meg som han, eller hun, eller et eller annet. Ja, jeg tror at det inspirerte av det litt ekstra, altså litt sånn Mick Jagger, David Bowie, farger, litt sånn glitter, var i hvert fall det tidligere, tror jeg. Og, altså, jeg liker ting som er litt sånn gjennomtenkt, og litt sånn, ser litt stilig ut. Hvis en ung, heit norsk artist klær seg litt sånn flamboyant nå, og så blir de spurt, hvem du inspirert av, og så sier de Morten Abel. Er det et kompliment, eller tenker du, å herregud? Nei, det er et kompliment, det spørs hvordan han ser ut da. Fair. Evner du å høre på din egen musikk hvis noen setter det på når du er til stede? Eller blir du sånn, nei, dette kan ikke bjørne av? Nei, jeg synes det kan være problematisk. Det spørs settingen. Altså, hvis jeg er på et offentlig sted, så kan jeg ikke gjøre så mye med det. Har du en favoritt blant dine egne låter? Jeg skjønner at det er umulig, men har du en som er liksom sånn veldig nært hjertet ditt? Nei, det kan jeg ikke si at jeg har. Jeg synes, nei, det, jeg er jo veldig opptatt av det som jeg nettopp har spilt inn da. Så det er alltid det nyeste, og det fresheste? Ja. Så når vi snakket om She Cries Like a Baby her for en litt siden, så var det millionervis av år siden. Ja. Ok. Hvilket instrument som du ikke spiller, skulle du gjerne ønske at du kunne spille? Jeg skulle ønske at jeg var veldig god å spille piano. Er du litt god å spille piano? Nei, ikke litt god, men jeg spiller litt piano, men jeg er ikke litt god. Men jeg skulle ønske at jeg ble pisket på pianoskolen da jeg var ung. Og så er det siste spørsmålet, som er litt sånn rart, men hvis det arrangeres en minnekonsert for deg lenge etter du ikke er her lenger. Hvor holdes den konserten, og hvem spiller på den konserten? Har du noen som du skulle ønske til at tok en Morten Abel-låt? Det er mange som sliter med det spørsmålet også. Hvis du har lyst til å si pass, er det greit, men det er noen som er sånn, ja, han skal holdes der, og de og de skal spille. Da vil jeg at kanskje... Jeg vil at Kari... Nei, jeg vet ikke. En eller annen Kari. Bass. Ok, hører dere det, Kari. Hvis dere heter Kari, så er det kanskje sjanse for å spille i Morten Abel sin hyllestkonsert. Ok, da har vi siste spørsmålet. Det er helt vagt, og der svarer du akkurat det du føler for. Hva er musikk for deg? Musikk er for meg et slags bekreftelse på hvor langt på en måte mennesket har kommet, og hvor uhyre spesielt det er at menneskerasen har kommet dit i evolusjonen, at de faktisk kan lage noe så komplisert som musikk. Sånne ting jeg veldig fascinert av. Veldig bra svar. Takk. Morten Abel, tusen takk for at du kom. Det var kjempekoselig. Ja, tusen takk. Det var veldig hyggelig. Jeg vet. Da sier vi ha det bra. Ok. Og det, mine damer og herrer, var popkongen Morten Abel. For en inspirerende og fascinerende kunstner. Jeg tar det faktisk for gitt at dere koser dere akkurat like mye som meg.
Mitt navn Andreas Enehaug. Det var nok en gang en ære å ha dere med på reisen. Vi snakkes igjen før du vet ordet av det. Ta gjerne en tur innom melodypipe.com for å finne ut hvordan din musikkhverdag kan bli mye lettere. Ha det bra. Du har hørt en podcast av Melodypipe. Registrer deg I dag på melodypipe.com. Lyden spilt inn med utstyr fra 4Sound.